Nå er jeg hos bestevennen min, Bård, og vi skal ta en challenge med kanel. Det kommer til å smake bæsj. Nå er det bra. Det lukter alt. Må finne et tesje. Det lukter fra en omega-3, som du kaller for. Så når man får ut noe av det her. Nei. Jo, du må ta sånn andre siden. Sånn. Alt kommer ut derfor. Rar. Er jeg rar? Sånn. Dette går et par ikke. Sånn, det er nok. Andre siden. Det nok til deg nå. Ja, vel da. Men du blir ikke ordentlig sin challenge. Jeg ser ikke noe. Mamma. Jo, men jeg filmer. Jeg vet det. Så mye. Jeg tror mye. Hvem er glasset mitt? Det er den der. Den? Ja. Og glass. Okay, det ble litt kommer litt. Så. Okej. Okay. Jag får. Då ska vi starta. Klart då. Av en challenge. Ja, jeg forsøler, altså. Ha det.